gjennom norske Didrik? Det kjempefin sång. Jeg tror at Norge og Irland har beste ballader. Bien, me gusta mucho. Me gusta. Han liker den veldig godt. Det er en riktig god sang. Fantastisk sang. Han synger helt fantastisk. Og så ser han jo riktig pen ut også. Yeah. Katrin, did you love Didrik? I do. Still. Han en veldig skikkelig sångare. Klassisk skolad sångare. Han veldig duktig. Jeg utdannet operasanger, og jeg kjempespent på å se hvor stemmen Didrik kommer til å utvikle seg om 10-15 år når han blir litt eldre. For han har utrolig flott stemme da. Og til eldre han blir, til sterkere blir musklerne. Så det. Men jeg har ikke truffet henne enda. Çok özel fikirleşirem. Çok hoşum gelir ve... I like this song very much, and I wish him very good luck. Han veldig flink. Utrolig bra stemme på han og alt, så... Lykke til. Tror du han kommer til å si hei?